Begynner med litt i dag. Det er tilbake igjen til det vi avsluttet sist, og vi var enige om at hvis korrelasjon mellom to papirer beveger seg, den blå linjen der indikerer en korrelasjon på pluss 1 mellom to papirer. Den gule linjen angir en korrelasjon på cirka 0. Den røde på minus 1. Se hva du har langs aksene. Det er absolutt det første du begynner med. Og vi legger merke til at faktisk ved en riktig andel mellom G og H her, så ser du at ved korrelasjon på minus 1, så kan du få vekk all risiko. Så dette her har vi da slått sammen alle tre casene, og dere så hvordan jeg gjorde det. Og hvis de som er interessert, jeg henviser til, hvis dere ønsker å se hvordan dette implementeres i Excel, for eksempel, så henviser jeg da til Simon Benninger sin bok, fjerde utgave av Financial Modeling Using Excel. Den beskriver helt i detalj hvordan du skal gjøre det her. Så jeg vet ikke, jeg bare henviser til denne. Så den der veldig gunstig, men det er klart du har greit kanskje at du avventer lite, for her står også randomiserte prosesser som jeg var inne om så vidt. Slik at dere kan også lage slike stokastiske prosesser. Som sagt så er vel ikke det pensum i et slik kurs som det her. Der får vi vente litt med. Jeg vil likevel henvise oppmerksomheten tilbake igjen til case 3. På hvilken slide var det? Hvorfor gikk jeg i porteføljeteori? Jeg ville ha en løsning på case 3. Har jeg funnet det? Jeg går tilbake igjen og ser på hva jeg setter opp av porteføljer, og jeg fikk frem den. Hva har vi fått her? Vi har ikke bare to punkter. Vi har et defisientsett. Og jeg har funnet den blå linjen øverst der oppe, som mellom to verdipapirer, så gjør det at jeg kan ta alle punktene mellom det her. Var vi enige om følgende? Yes! Jeg har løsningen. Altså, alle mine problemstillinger er borte også fra case 3. Jeg har løst det. Ingen løser, tror jeg. Alt på plass. Jeg har altså funnet hvordan vi kan klare å finne en optimal beslutning mellom et uendelig antall punkter og nyttekurvene gjennom det effisiente settet. Og da skal jeg skyve meg så langt oppover i pilens retning som overhovedet mulig. Det siste tangeringspunktet her, i dette tilfellet, dobbelt det, er da det optimale punktet. Og jeg henviser også da videre til den der, der jeg får den skyggen som normalt sett består av samtlige verdipapirer, prosjekter, forsett, som dere vil ha i verden, som du kan investere i, om du er enkeltperson eller hva som helst annet, så har du den skyggen her, og det effisiente settet går da fra den minimumsvariansporteføljen, som ligger lengst inn til venstre i den skyggen, før han vender tilbake igjen altså, og opp til, han vil fortsette i det uendelige utover, så lenge den vokser, den kurven her. Begynner han å falle tilbake igjen, så er ikke han så veldig interessant. Og dermed så har jeg med meg også den der. Som skissert foregående. Altså investoren kan velge hvor som helst de vil.
Det trenger altså ikke ha noen bestemt nyttekurve. Det kan bare de har en nyttekurve. Men hva forutsetter jeg? Se formen på han. Se hvilken form han har mellom standardavvik og risiko. Legger dere merke til at den investoren er risikoavvers? Han må være det. Hvis ikke så går ting galt. Så det eneste jeg forutsetter her, det er at jeg har en investor som er risikoavvers. Og det er ikke urimelig. Slett ikke urimelig i hele tatt. Så da har jeg kommet frem til den, og konklusjonen var også ok. Jeg tror jeg har kommet rimelig langt, og jeg er veldig godt fornøyd med resultatet så langt. Men konklusjonen er dessverre den der. Så jeg er ikke 100% i målet nå. Så får rett og slett for mange beregninger. Og i tillegg til det så har jeg dessverre nesten nyttekurvene med meg fortsatt. Husker dere hva jeg gjorde først i sikkerhetstilfellet? I konsuminvesteringsmodellen så kastet jeg investorene ut. Det er ikke interessant. Hvordan klarte jeg det? Jeg brukte det, den risikofri renten. Nå skal dere skjønne hvorfor vi har et finansielt marked også risikofri. Det kommer nå. For det gjør jeg nå. Og hvorfor gjør jeg det? Jo, for jeg vil ha denne her praktisk nytta her. Og så skal jeg kaste investoren ut igjen. Separere igjen. Slik at jeg får en helt klar beslutningsregel uten å ta hensyn til nyttehøven til investor. Så risikofri maktum innføres. Og da husker dere tilbake hva jeg gjorde. Husk på hva jeg hadde langs aksene her. Her risiko og avkastning. Og da må dere igjen passe på at det risikofylte prosjektene lå her. Det hadde altså en positiv standardavvik. Med risikofri sak, så ligger jeg en plass her. For da er sigma null. Ikke sant? Så vi begynner litt forsiktig å sette opp en portefølje mellom den risikofylte som er kalt A. Og det kan være en plass her ute. Det. Samme det. Jeg bør ikke være på Z en gang. Fritt valg. Bare jeg har en eller annen med positiv sigma. Slik at sigma, det vil si at jeg er her ute en plass, litt lenger ute. Så bare setter jeg opp en portefølje av et punkt der ute og den risikofrie. Så jeg sier at jeg går inn i A risikofylt, og resten går jeg inn risikofritt. Ja, men det er jo det du sitter og vurderer hver dag. Så hva er du interessert i? Hvilken fordeling vil du ha? Og så bare setter jeg opp først det veidesnittet for å finne forventningen i porteføljen, RP. Og så setter jeg opp igjen. Akkurat det samme som før. Variansligningen. For P. Ingen endring. Helt identisk. Men det er en ting du kommer til å merke, dere. Sigmaen til F er null. Hva skjer da? Jo, ledd 2 og ledd 3 bare forsvinner. Fordi sigma F er 0. Og hvis du ganger noe med 0, så blir det 0. Og dermed så har jeg igjen kun det første ledd. Altså, andelene går inn risikofylt, kvadrert, ganget med variansen til det risikofylte prosjektet. Bam! Veldig greit. Ok? Ikke noe spesielt. Det er ingenting nytt her. Vi bare følger samme prinsipper som før.
Så då har vi en följande uppsätt. Genom ett exempel där vi har en projekt som vi kallar A på 18%. Det har en standardavvik. Husk på att det är så standardavvik där, inte squared. En standardavvik på 5%. Och så är en risikofri ränta som är uppgitt på 8. Och den sigman är 0. Kan jag sätta det upp här? Hur vill det se ut? Jo, det ser slik ut att jag har den här A:n ute i diagrammet på 18 och 5. Ni kan se där uppe. Så hvis vi går ut där, jag satte den upp som P. Kunde jag egentligen valt den som A också, men jag menar jag har satt den upp där som där står P. Och så står det A under fotskriften, ikke sant? Han är lite dålig den där fotskriften, så synes lite dålig ut. Så han refererar till den A:n som vi har uppe på uppgaven. Så hvis du går ned på aksen så finner du 5% standardavvik, och in til venstre så finner du en avkastning på 18%. Så det punktet opp ute der ute. Og hva alt mellomliggende? Ja, rett linje. Jag bara trycker en rätt linje från RF på x-axeln på y-axeln. Det är alltså den vertikala axeln ut till det punkten P där ute. Kall det gärna P för det är en portefölj. För portföljen är sammansatt av ett riskfyllt aktivum som må gärna vara en annan portefölj. Alltså jag har ingen krav till A här. A må bara ligga inne den i skyggen. Och i den skyggen så vill det alltid vara en portfölj som är gällande. Inte bara enkelt aktier. Bara jag har ett punkt där ute. Och den linjen där, den har en hällning. Vad säger den hällningen? Vad säger den hällningen då? Ska vi se den intuition som dyker upp här? Ja, det är premien för att ta risiko. Premien för att ta risiko. Alltså, jag kan faktiskt nå prisa vart enaste standardavvik du tar på dig. Ja, risiko. För det är en rätt linje. Den risikoen kallar vi då utifrån de punkterna här så säger hällning, och det är differensen mellan den förväntningen till det riskfyllda projektet minus RF delt på sigma. Men varför göra det? Varför dela på sigma? Jo, för jag kan ta den på vilket som helst plus. Men hvis du går mellom 0 og 1 på ett standardavvik, ja, då har du släpper du dela också. Då försvinner det, för då står det ett tal under. Så det enaste jag är ute efter, det är att finna den differensen som går mellan på ett standardavvik kommer inte kompensation för dig för vart standardavvik jag tar. Så hällningen kallar jag lambda. Det är en L med symbol på, font symbol. Och därmed så kan jag gå ett hack vidare, bara pass på igen att RPRA, en rätt linje. För då variansen, hvis du ser i den formen rätt överför det, ser du det att det må vara en rätt linje. För ian är bara andel du har i A gånger sigma A. Så då har vi med oss här aritmetisk snitt av enkeltinvesteringarna. Så hvis du går i A i hele tatt, så stiger den med en rett linje. Den enkle uttrykket. Ja. Det enkle uttrykket. Så den andelen jeg går inn i, den stiger om A1, da den stiger. Og det er den andelen går inn risikofylt, resten går inn risikofritt. Så du beveger dig ut och in i den linjen här.
Men då pass på vad du har på axlarna. Men vi är portföljeteori. Och därför så har vi sagt in ett riskfritt aktivum. Och då är det tillbaka igen då att hällningen ger oss en ökning för varje enhets ökning i risiko. 1% ökning i risiko ger oss därför 2% ökning i avkastning. Så landar det 2. Men det ser dere enkelt. Når dere bare tar hensyn til hva standarden vi ikke økes med. Så det med en økning i risiko på 1%, det vil si et standardavvik, så vil investor kompenseres med 2% økning i avkastningen. Og da må dere igjen stille spørsmål om ja. Hvis vi prøver oss på en fortolkning av det, så betyr det at hvis du er ute etter en risikopremie, ved at du er villig til å investere i norsk næringsliv, da, så ved 3% avkastning i bank, hvis vi tar det som utgangspunkt, så vil du få altså, ved å ta på deg ett standardavvik, så skal du få 5%. Tar du på deg to standardavvik, så skal du få 7%, og så videre. Avkastning. Men nå må dere igjen passe på at dette her nødvendigvis ikke skjer ett år, men dette må skje da i over tid, slik at du har en lang tidshorisont du må gå over. Faktisk så har vel kanskje i praksis, empirisk, så har det fra 1910 og frem til i dag, vært en avkastning på langt høyere enn 2% per standard. Vi har vel fortsatt kalt det The Equity Premium Puzzle. Det er altså en liten gåte. Det er rett og slett for høy avkastning i egenkapitalmarkedet. Jeg går likevel videre. Et interessant spørsmål hvis du får det på eksamen, det kan godt være da at hvor stor blir risikopremien? Så vi vet at 1% økning er 2% økning i forventet avkastning. Ja, så kan du bare finne følgende sammensetning. 5% ganger 2 er 10%, forventet avkastning gir 18%. Dette kunne vi også finne med å bruke sammenhengen, som vi hadde øverst på første sliden i dag. Nå sier at 5% skal være A1 ganger 5%. I dette tilfellet A1 er like 1. Så bruker vi at porteføljen er en sammensetning som er satt opp snitt, og vi setter inn 1 A1, og vi får 18%. Men du kan plassere deg hvor du vil enda i det intervallet. Det vil ikke jeg blande meg bort i. Det er din nytte som har vi. Og det er investor misliker jeg sterkt. Ikke det at jeg misliker det som person, men det gjør analysen vanskelig. Sånn. Så jeg vil gjerne ha det vekk fra en optimal tilpasning. Så det var noen eksempler. Så merker oss den her løsningen her. Og det vi husker på da, det er da, hvordan skal den RA se ut? Og det er altså to spørsmål jeg har nå. Det er den RA-en, og den landen. Det er de to elementene som vi jobber med. Og landen er helningen på linjen. Og RA er en porteføljen der ute et sted, i skyggen. Så har jeg satt opp et lite sånt valg her, der jeg har ikke nødvendigvis satt, se den blå linjen, der det effisiente settet fra det innerste punktet og ut i punktet A her ute, og så videre utover. Men jeg går aldri tilbake igjen. Husk på at i den blå linjen når han vender tilbake igjen, så vil det alltid ligge et punkt som er mulig over det punktet. Så det kan du faktisk bare stryke som et aktuelt punkt. Så kan jeg begynne litt forsiktig. Jeg tar utgangspunkt i en RF her. Som ligger her. Hva er det jeg ønsker som investor?
Jeg vil maksimere risikopremien. Max landet. Hvorfor ønsker jeg å maksimere den? Jo, jeg vil alltid maksimere avkastningen for en vidt gitt risiko. Hvordan får jeg det til? Jeg maksimerer helningen på den linjen jeg får pokke. Så vi går ut her. Vi begynner litt sånn forsiktig med å prikke en linje ut her. Sett den ut. Der er plutselig da er jeg ute i minimumvariansporteføljen, ikke sant? Akkurat i det punktet som sier at det der variansen er minst i en risikofylt sak. Da får jeg en helning på den kurven da. Landa får minimum, kall det M. Lille. Men kan jeg gjøre bedre enn det? Ja. Hvordan gjør jeg det? Jeg ser her nå. Jeg begynner fortsatt. Så trekker jeg en linje opp dit og treffer punktet der. Er det mulig? Yes! Hvor langt kan jeg gå? Siste tangeringspunkt. Ser du at helningen på de to kurvene akkurat i det punktet er lik? Så, helningen på det effisiente settet og den lineære linjen fra den vertikale aksen, hvis den settes lik, så har jeg faktisk funnet det optimale punktet. Men det trenger jeg ikke å gjøre matematisk. Det er nok å vise det. Men jeg kan vise det selvfølgelig matematisk. Og det vil jeg vise til dere. Men det er selvfølgelig ikke pensum. For det er en litt sånn, det får vi heller overlate til noe sånn matematisk geni fra NTNU eller noe sånt. Som har den nødvendige matematiske kunnskapen til å gjøre. Men det har ikke dere. Det er helt sikkert. Så det beklager jeg. Men sånn er det. Så jeg viser dette grafisk. Og i dette tilfellet så har jeg prøvd å kjøve den så langt opp. Jeg har den så langt opp som man kan denne linjen nå. Oppe på punktet M der. Ja, kanskje. Jeg er ikke helt trygg på det. Jeg vil, dere ser at denne linjen går ikke utover det punktet. Men dere ser at jeg har prøvd å kjøve den så langt opp. Og da må dere også passe dere at dere får en helning her. Så hvis vi drar den helningen der, for eksempel, så vil dere få en landa her. Og det er den jeg vil maksimere. Og legg dere merke til at den øverste linjen alltid dominerer absolutt alle andre punkter, til og med på det effisiente settet. Den linjen her ligger til og med over alle punkter langs her. Den ligger altså over absolutt det beste alternativet vi kan oppnå. Så jeg har trakt den inn. Og her har jeg sett gått ut og trekt den opp til punktet P. Og dere ser den blå linjen som går fra risikofri rente på cirka, i dette tilfellet, 12%. Toucha det effisiente settet i punktet P. Og så kan jeg plassere investorene en eller annen plass her. Det er opp til deg, altså. Hvor jeg vil være, det er meg klinkende likegyldig. Så jeg har vist et lite eksempel her. Satt det inn. Og dere ser, dere finner igjen både den grønne, den røde og den lille. Jeg kan vise til dere hvordan det blir sånn ut.
Jeg mener den skal se slik ut. Jeg har vist det her. Hvis vi tar 1000 kroner initialt, så ønsker vi å plassere halvparten risikofylt og halvparten risikofritt. Legg merke til at jeg bare setter det inn i de opprinnelige prosjektene. Porteføljen er 0,5% i N, 0,5% fritt. Det gir meg 14% avkostning. Hva er da variansen, eller standardavvik, til porteføljen? Jo, det er det enkle uttrykket. A, så du går i risikofylt, ganger med risikofylt til sin standardavvik. 2,5. Hvor er jeg enda? Jo, da er jeg på den røde linjen, på den første nyttekurven, lengst til venstre. Og da har han oppnått det beste han kan oppnå, for han ligger på den som er maksimal helning. For jeg kan ikke flytte den lenger ut. Der. Og da får ERP en sigma 2,5%. Alternativt, hvis dere vil gjøre dette litt mer matnyttig, som dere ser og slipper å sette inn i formler, så er det såpass enkelt å sette opp at du tar 500 kroner, altså halvparten, i N. Det gir deg 16%. 80 kroner. 500 RF til 12%, 60 kroner. 140. Avkastning. 140 delt på 1000, 14%. Et veidsnitt. Ja, men det er jo en rett linje. Så hva fikk du kompensasjon for å ta på deg 1% standardavvik? Ja, den kan du lese nå direkte. Du gikk nemlig fra risikofritt på 12, opp nå til 14. Del på standardavvikene. Ta nå 14 minus 12, del på standardavviket. Hva fikk du kompensert for risiko? Hva var risikoen? Jo, porteføljen sin var 2,5, så 2,5 del på 2,5. 2 del på 2,5 er litt mindre enn 1. Så merkte dere det at her får du bare faktisk ikke 1% kompensasjon heller. Men det har noe med at risikofri renten er rimelig høy. Så kan vi ta 1000 kroner fortsatt. Nå skal jeg flytte meg litt til høyre. Ta punktet P. Det er bare å gå tilbake til foregående figur som dere har foran dere. Mitt punktet. Da sier jeg at jeg går inn med fritt 0 og 1 i risikofylt. Husk på at jeg er i midten. Jeg er ikke ute i det høyre. Jeg er i midten. Jeg er i punktet P. Hva får jeg igjen? Jo, jeg får 16% avkastning. 5%. Da er jeg 4 delt på 5. Så risikopremien min er konstant landet. Sjekk. Selvfølgelig. Det er jo en rett linje. Så, siste punktet. Hva tror dere skjer da? Jeg begynner å låne penger. Jeg begynner å låne. Jeg plasserer ikke hele min formue lenger i en risikofylt. Jeg er villig til å låne risikofritt. Og gå ut om, ut i diagrammet, helt ut til høyre. Første alternativt, se på det. Der er det neste. Merk dere at jeg har risikofylt 1,5. Da låner jeg minus 0,5. Men da må jeg ikke si at jeg låner. Jeg bare sier, jeg går risikofylt minus 0,5. Det betyr bare det at jeg låner penger. Så jeg låner penger for å investere. Jeg er altså rimelig risiko. Legg merke til nyttekurven jeg hadde oppe, ikke sant? Til mer han beveger seg ut i diagrammet, til mer ønsker han seg av risiko. Jeg ser dere sikkert på nytten. Se på standardavvik kontra avkostning. Her får dere da 7,5, mye risiko, ja, risikoen var 7,5, og avkastningen var 18.
Så hvis du tar 18 og deler på 7, 18 minus 12, det er 6, og deler på 7,5, så får du igjen risikopremie. Alternativ. Du kan tenke helt logisk på det her også. Meget enkelt. Det er ikke komplisert i hele tatt. Ja, det er som ser det. Så da har vi alle ting på plass. Nu har jeg også fått til denne figuren her. Og da legger jeg merke til det punktet der. Ser du det eneste punktet jeg er borti på det skyggen her? Haha, interessant. Jeg er ikke borti det jeg er for sent til å sette lenger. Jeg er borti et punkt på settet. Kun et punkt. La oss se hvordan vi kan bruke det til. Tilbake igjen da. Kapitalmarkedslinje. Og jeg har med meg selvfølgelig disse investorene. Fortsatt. Men er dette så veldig spennende? Nei. Disse her grønningene, grønnskålingene, som jeg allerede tegnet inn med grønt, det vil jeg ha bort. Derfor så innfører jeg separasjonsteoremet på nytt. Et nytt separasjon. Nummer to. Og nå kaster jeg igjen investorene ut. Jeg har ikke lyst til å ha det her. Fordi det kompliserer. Så alle investorer har sett kun én. Har bare én portefølje. Nemlig den der. Så hvis de vet den da, så kan de følge den linjen slik som de vil. De har ikke behov for annet enn det punktet der. For det er jo risikofritt, og så blir det bare en andel. Kommer ikke du gå risikofritt kontra den der? Og det er kun det du trenger. Så plasser X-andelen i din kapital i M. Husk på M i dette tilfellet. Er da det punktet her. Og resten risikofritt. To. Eventuelt plasserer du alt igjen. Og lån ekstra midler til risikofritt og plasserer også igjen. Da er du her ute en plass. Er du en plass mellom din formue, så er du her inne en plass. Så det er alt etter hvordan du har nyttekurven din, som jeg egentlig har bare fjernet herifra. For jeg er ikke interessert i å vite om det. Fordi, som bedrift, så skal du vite kun én ting. Hva du skal vite? Jo, du må vise en avkastning så inn i denne porteføljen her, som gjør at du er hjem. Du skal inn hjem. Og det er nok. Og når jeg vet at du skal hjem, da kan jeg prise hva som helst. Dermed sitt innhold uten å ha kjennskap til individuelle investorers sin differenskurve. Det er ute. Jeg er kun interessert i M. Hvis du som investor skal ha en nærmere analyse, så får du heller lage din egen nyttefunksjon og hvordan du vil ligge her. Men det eneste jeg trenger som bedriftsøkonom, det er M. Så vet jeg selvfølgelig risikofri rente. Og da har jeg linjen. Jeg har landet. Har alt jeg trenger. Nyttekøvene borte. Bare går jeg et hakk videre og bare sier det at M
i dette tilfellet vil være en sånn faktisk et veid snitt av samtlige aksjer som du har tilgang til. Hvis du er sånn nordmann med nisselue, så må du gjerne konsentrere om Oslo Børs. Men det er ikke jeg så interessert i. Husk på at M består av alt. Det er ikke bare en børs. Det er også lakseoppdrettet som ligger nede i Moldefjorden en eller annen plass. Det gjelder også den skipsverftet der jeg måtte ligge. Det er en møbelfabrikk. Det er en matfabrikk. Ja. Fortsett. Så det er, men jeg vil bare si da, hvis vi skal jobbe med dette sånn i praksis her, så er det veldig greit å bare ta utgangspunkt i et marked. Men da må du også være klar at det er en viss begrensning i det, fordi den inneholder ikke alt. Men det går fint å jobbe med det. Så det har jeg tatt med. Så tar jeg gjerne med meg at vi tar også med oss gjerne FTSE-en i London og New York Stock Exchange i New York. Om du vil, så må du gjerne gå til Paris og Frankfurt og hva som helst i tillegg. Jeg vil bare ha et mål for M. Det er det jeg er ute til. Så, hvis vi har en risikoavers investor, det er rasjonelle og konsistente, så vil alle, hvis det vil være investor, jeg har ikke sagt det behøver være det, de må gjerne plassere all sin kapital RF, altså null, ute her overhovedet. Alt kan gjerne ligge der. Det er opp til det. Det er opp til deres nyttekurve. Men de kan dele hele eller sin deler. De kan faktisk til og med låne og plassere mer enn sin formue i hjem. Porteføljen må dermed bestå av samtlige risikofylte verdipapirer som er tilgjengelige. Det må også prises slik. Og nå har dere likevektsteorien. Det må prises slik at det er hjem. Så når jeg tvinger Statoil inn hjem, så får jeg et resultat av det. Hva er det jeg får som resultat av det? Ja, det skal dere straks se kapitalmarkedsmodellen. Den gir meg nemlig avkastningskravet til all kapital som går i Statoil. Avkastningskravet til samtlige prosjekter i Statoil. Det kan også være Ekornes, Brunvoll, Glamox, name it! Det gir meg alt! Til og med den rille revisorbedriften her nede. Men det må inn hjem! Alle sammen! For hvis det ikke er hjem, så er det ikke interessant å investere igjen. Ok, Oslo Børs, investor sitter med andre partier. Vil derfor sitte med en putte, består av samtlige papir på Oslo Børs. Ja, det vil han. Og da legger dere merke til at beløp i enkelte papir er proporsjonal med papirens totale markedsverdi. Altså en veiet sak med basis i deres verdi i kroner. Så det er deres verdi delt på den totale markedsverdien. Så hvordan tror du totalindeksen blir satt sammen? Akkurat det samme. Sånn blir han satt sammen. Hallo. Vi er nesten i mål. Her har vi litt utopia. I utopia så har vi en liten sånn sak som sier at vi har to investorer og tre verdipapirer. Og legg da merke til at total markedsverdi er da 60. Det er total markedsverdi.
Nå må dere passe dere. De går inn igjen, disse to investorene, med 5.000 og 10.000. Se summen der nede. Ja, da, hvordan portefølje vil de gå inn med da? For å være igjen? Ja, det er så enkelt som. Ta de 5.000 først i den som har verdi 20. Del på total 60. Da skal du gå i A med 1.600. B med 800. Og C 2,5. Totalt sett har du investert 5.000. Du er igjen! Som investor, så er du igjen. Og da har du en plass på linjen her. Jeg vet ikke hvor mye av formuen du har brukt. Det er opp til din nyttekurve. Jeg er ikke interessert til å vite om det. Du har kanskje 20.000 som formue, og da har du plassert resten risikofritt. Sånn. Investor 2 gjør det samme. Han har lagt merke til at han går med akkurat samme andel. Men avhengig av sin totale investering, så bruker han akkurat de samme forholdstallene. Men totalsummen er litt større. Så enhver portefølje for enhver investor altså, må derfor bestå av samme proporsjonale beholdninger av verdipapir. Eller med andre ord, alle investorer holder de risikofylte investeringene i eksakt samme forhold. Nemlig 2/3 eller 1/3. 1/3 eller 1/3. Og 3/4 eller 1/2. Sum 1. Like vektspriser. Det er akkurat det vi utøver. Så det var et kort lite sånn eksempel på markedsporteføljen. Og det er sånn vi gjennomfører enhver tankegang om en investor. Men investorene er egentlig da uinteressante. Men det er greit å vite om det. Sant? Hvordan er hva jeg har fått til her? Jo, jeg har fått til en likevekt. Market solution. Altså, jeg har en komplett teori som gir meg komplett innsikt i kapitalmarkedet. Også hvordan du skal investere, selv om jeg ikke er interessert til å vite om det. Så, prisen på samtlige verdipapirer hvis det var på Oslo Børs, vi er i likevekt. Det er akkurat tilstrekkelig kompensasjon for den risiko som verdipapiret involverer. Husk på at det er landet. Så det er markedsporteføljen. Så må jeg ha med et lite punkt på diversifisering på investors hånd. Husk på at igjen, så jeg snakket litt om diversifisering, portefølje. At det vi snakker om da, med en sånn markedsportefølje her oppe, så må dere være klar over at den ligger på det effisiente settet, og da er investor komplett diversifisert. Det vil si, han er i samtlige verdipapir. Og hva var samtlige verdipapir sin vekt? Jo, det er verdien på det papiret, delt på den totale markedsverdien. Så alle er med! NB! Alle verdipapirer er med. Og det sier seg selv. Det blir jo etterspurt. Hvorfor blir det etterspurt da? Jo, fordi de er inn med en vekt. Og de er inn hjem, alle sammen. Så, i praksis har vi sagt at det er vanskelig å sitte med alle papirer i riktig porsjon til enhver tid. Derfor har vi sagt det slik at du som investor må tilnærme deg her. Hva er det du gjør da? Ja, det er du sitter og prøver å få dette til med et mindre antall verdipapirer. Så det vi har sagt her er dette. Hvis du sitter med 15-20 risikofylte papirer, så klarer du å kopiere markedsindeksen noenlunde bra. Tracking! Hvis dere har lært dere lite om porteføljen, så ligger det også en del av porteføljeteorien, der du rett og slett kan programmere den, slik at du trekker totalindeksen med 20 papir. Du sporer han altså. Det er akkurat som du setter på en sånn sporingsenhet, og så bare følger du totalindeksen
med hjelp av 20 papir. Og det, du får ikke det perfekt til å fungere, men sånn noenlunde så fungerer det bra for deg. Og det har vi sagt sånn at du går ut i dette tilfellet, og så sier du slik at risikoen faller ekstremt fort. Så hvis du sitter med ett papir, så har du veldig høy risiko. To papir, fortsatt mye risiko. Men du kommer opp til 20-25 papir, så begynner du å nærme deg asymptotisk. En sånn ikke-diversifiserbar risiko. Fordi du får så mange selskaper, de beveger seg mot hverandre. Ikke sant? Korrelasjon er ikke pluss en. Og risikoen går ned. Det så dere i porteføljeteorien. Og det nærmer seg, ved å øke antall verdipapirer, så nærmer du deg denne risikoen nederste linja her, som jeg har kalt ikke-diversifiserbar risiko. Den oppa for deg. Det er en ting du kommer å merke dere. Den får ikke du kompensasjon for. Du får aldri kompensasjon for noe over den nederste linja. Hvorfor? Jo, fordi at jeg forutsetter at du er diversifisert. Så det eneste du får kompensasjon for, det er den lille stykken nederst. Du får ikke kompensasjon for diversifiserbar risiko. Så, du må være diversifisert. Du har ikke noen valg. Og nå går klokka fort, ser jeg. Så jeg skal bare passe på helt til slutt at studiet, at vi kan ta vekk 65% av all risiko ved at du er diversifisert. Og da sammenligner jeg med han stakkars tullingen som startet sin egen bedrift. Innovasjon Norge støtter han og alt mulig. Vet du hva risiko han tar? Han har bare en bedrift, han. Hvis du er så smart at du går inn og kjøper deg 25 aksjer, så er nesten all risiko borte. Derfor så forventer jeg at dere legger ned selskapene deres umiddelbart i morgen den dag. Og så begynner dere å kjøpe aksjer i stedet. Fordi ved å sitte med enkeltstående papir eller enkeltstående prosjekt, det er for risikofylt. 65% er vekk. 65% av risikoen er borte ved at det er diversifiseret. Et kort eksempel når vi begynner neste time.